Hei alle sammen og velkommen til webinar i regi av AGS IT-partner. Jeg heter Christian og jobber som IT-rådgiver i AGS, og i dag har jeg med meg kundesuksessansvarlig Malin. I dag skal vi snakke litt om hvordan du får mer IT og sikkerhet for pengene. AGS har et konsept som heter Smart Bedrift, og vi skal vise og forklare hva dette konseptet handler om i dag. Men før vi går videre så skal vi ha en veldig kort intro om AGS, for de som ikke kjenner oss fra før av. Vi en totalleverandør av IT, vi anser oss som det, og vi medlem av Mobikjeden. Vi har vært over 40 år i bransjen nå, og har kontor i Oslo, Bergen og Vestfold. Så veldig mye fokus på Microsoft og skytjenester, men anser oss selv som en totalleverandør. Det alle sitter og føler på i verden jo kanskje at alt blir dyrere, renta har økt, så for selskaper rundt omkring øker kostnadene, så fokuset på dette har kanskje aldri vært så stort som nå. Og IT-kostnadene ikke et unntak. Microsoft har økt prisene med 30% bare siste året. Og det da på grunn av den svake norske krona og valutaendringer, men også generell prisøkning fra Microsoft. Så mange bekymret for at lønnsomheten spises opp av høye kostnader. Derfor har vi laget et konsept som vil hjelpe bedrifter med å holde IT-budsjettet nede. Så i tillegg til at du får et mer forutsigbart budsjett. Så i tillegg til alle prisøkningene så opplever bedrifter samtidig et større krav til IT. Trusselbildet øker, og det mer behov for å styrke IT-sikkerheten for å beskytte seg. Det kan være økonomiske tap ved hackerangrep. Det nye krav og retningslinjer fra myndigheter, som for eksempel kommende NIS2 og NSM sine sikkerhetsprinsipper. Også krav til å ha en effektiv support og riktig verktøy for å ha en effektiv bedrift. Og alt dette kan være hodebry for mange selskaper, men med vårt konsept vil vi hjelpe dere å håndtere utfordringene dere står overfor. Så vil du gå litt mer inn på hva som med i Smart Bedrift, Malin? Det kan jeg gjøre. Det jo som sagt, som jeg har vært inne på flere ganger, et konsept som vi har laget og kalt Smart Bedrift. Og formålet med den løsningen her jo at vi har laget en samlepakke som da kombinerer de beste verktøyene vi har fra Microsoft, men at vi også har inkludert support og drift, og ikke minst selvfølgelig sikkerhet til en fornuftig pris. Og så det som Christian nevnte litt her i forhold til kostnader og sånne ting, og Microsoft jo også en av de som skrur opp prisene gjerne flere ganger i året. Men med Smart Bedrift så får man jo en fast pris å forholde seg til, så da vil jo på en måte kostnadene da holde seg stabile da, så at det forutsigbart som vi også har nevnt her. Og så det jo i forhold til, skulle man hatt alle disse tjenestene som inkludert i pakken, hvis man skulle hatt alt det separat og hver for seg, så ville man jo endt opp med en sum som da 40% høyere enn det vi da gir i Smart Bedrift. Og så kommer vi litt mer inn på kostnadene etter hvert da. Ja, så vi har jo i hovedsak da delt inn Smart Bedrift i 3 viktige deler, som da går på produktivitet og samhandling og den biten som da inkluderer mye av det som i Microsoft. Men så har vi jo support-delen, som skulle noen ansatte trenge noe hjelp, eller det sånn at man støter på noen problemer i Microsoft 365, eller på PC, Windows, sånn type ting, så vil jo man jo alltid kunne da få hjelp da, og ringe så mye man vil. Vi kommer litt mer tilbake til det med supportavtalen etter hvert. Men så det jo sist og ikke minst da, så det jo selvfølgelig sikkerheten. Det jo en viktig del, og viktigere kanskje nå enn noen gang da, med tanke på hvordan tidene utvikler seg. Vi starter vel å gå litt gjennom da produktivitetsdelen først, så følger vi deretter. Så da skal vi jo si litt mer om Microsoft 365 Business Premium. Det jo den lisensen da, som inkludert i Smart Bedrift. Og det her jo en lisens som inneholder alt det du kjenner fra Microsoft fra før, som da jo gjerne kaller Office-pakka, som typisk verktøy som Word, Excel, PowerPoint. I tillegg til at man får selvfølgelig Outlook med e-post, kalender, kontakter. Man har Teams til møter og intern samhandling. Man har skylagring i både Teams og selvfølgelig også OneDrive, og man kan bygge SharePoint-miljø. Pluss en del andre praktiske verktøy da, som inkludert
i den lisensen her. Så kan du kanskje gå litt mer inn på, så vidt det var med support, og litt mer i dybden på det. Absolutt. Du får inkludert en av våre beste supportavtaler i Smart Bedrift. Den dekker det du måtte trenge til datatrøbbel eller hjelp til å bruke IT-verktøyene. Så målet at du skal ha en forutsigbarhet på IT-budsjettet, og at avtalen dekker det du måtte trenge hjelp til. På denne måten reduserer du løpende ekstra kostnader på support. Så innenfor kontortid har vi et kundesenter som man kan ringe til og få fjernhjelp til IT-utfordringene sine. Så det da ubegrenset support for alle. Så alle dine ansatte kan ringe så mye de vil og få hjelp til problemer eller få bistand til hvordan de bruker verktøyene i Microsoft 365. Så dette gjelder da oppsett på mobilen også, om det behov. Du får også support på PC og Mac, og dersom du opplever utfordringer der. I tillegg får du full support på utfordringer med ting du har koblet til maskinen din, som for eksempel ekstra skjermer, dockingstasjoner, webkamera, mus og tastatur, slik som du ser i illustrasjonen her. Så alt skal være dekt opp. Vårt kundesenter har løpende kundetilfredshetsmålinger som vi viser i sanntid på nettsiden vår. I fjor oppnådde vi et snitt på 97%, som veldig bra. Alle våre konsulenter sertifiserte på Microsoft 365 og oppfyller årlige kravene fra Microsoft, som gir oss en status som Microsoft Modern Work Partner. Så nå har vi vært litt innom produktivitet og support-delen av Smart Bedrift, men da går vi litt over mot sikkerhet, Malin. Det vi skal se på her jo som sagt sikkerheten som inkludert i Smart Bedrift. Det som sagt nå aldri før viktigere å sikre bedriften mot dataangrep. Så her har vi inkludert flere verktøy og tjenester som da tar utgangspunkt i å hjelpe brukerne med å sikre seg mot digitale trusler, hackerangrep som forsøker å få tilgang til bedriftens data eller brukerinformasjon. Så det kan jo være informasjon om både ansatte, kunder eller leverandører og andre samarbeidspartnere da, som det vil være viktig å sikre. Så når vi da har satt opp den sikkerheten vi har plukket ut til Smart Bedrift, så har vi jo tatt utgangspunkt i NSM, da, eller Norske Sikkerhetsmyndighet sine 4 grunnprinsipper. Så dem ser man jo på skjermen her nå, som på en måte en godt oppsummert variant av de grunnprinsippene som inkludert. Så her vil vi jo også på en måte kunne ta hensyn til det kommende NIS2-kravene da, som allerede på plass i EU, og forventes å komme enda flere krav nå til norske bedrifter og underleverandører innen kort tid. Så hvis vi går til neste slide her, så skal vi se litt på hva Smart Bedrift da dekker av disse grunnprinsippene. Enten om det dekker det helt eller delvis, så vil jo bedriften uansett raskt komme opp på et godt sikkerhetsnivå når man har Smart Bedrift på plass. Så Smart Bedrift vil jo løse mange sikkerhetsutfordringer og krav som kan være vanskelig for daglig ledere å ta tak i eller løse selv. For det blir jo mange punkter, og det mye man skal ta hensyn til, og mange krav og anbefalinger. Så det å vite hva skal man gjøre, hva trenger man. Og det har jo det vi har gjort her i Smart Bedrift, og pakketert det og satt opp et godt nivå av sikkerhet. Ikke lett for en leder å kanskje vite hva du skal gjøre med alle disse punktene i NSM, men det kjekt å vite da at man har liksom, blir godt ivaretatt på nesten alt sammen på det vi har pakketert. Så det jo også viktig å legge til det at for alle Smart Bedrift-kundene våre så får de tilgang til et sånn sikkerhetsrammeverk som vi har utviklet. Og det her jo et rammeverk da kundene våre får, eller de som har Smart Bedrift, får tilgang til helt gratis. Så her ligger det informasjon som du kan bruke fritt i egne dokumenter. Vi har også laget ferdige vedlegg som du fritt kan laste ned og bruke som du vil. Så her ligger det forslag til maler, rutiner, prosedyrer, i form av Word, PDF og Excel-filer da, som du kan bruke når kravene om dette her kommer fra både myndighetene eller kundene dine da. Jeg stadig borte i selskaper som kanskje ikke har sin egen IT-policy, som kan bruke dette her da, fra Smart Bedrift og få veldig mye inn i sine egne avtaler inn mot sine ansatte. Hvilke prosedyrer skal man gjøre dersom det skjer sikkerhetsbrudd? Hvordan prosedyrer det gjør med mange forskjellige scenarioer som man ser nedover her? Så absolutt, ja, veldig bra å få med seg. Ja, den veldig fin.
Smart bedriftspakka inkluderer et eget sikkerhetssenter som overvåker og passer på at det ikke skjer mistenkelig aktivitet i Microsoft 365 eller på maskinen din. Så sikkerhetssenteret alltid bemannet og vil reagere ved å varsle deg i henhold til sikkerhetsrutiner og tiltak dersom noe skjer. Så en av hovedoppgavene til sikkerhetssenteret jo da Microsoft 365-miljøet ditt som jeg nevnte kort. Og den overvåker da både PC og 365 alle timer i døgnet hele året. Så målet jo å avdekke mistenkelig aktivitet. Dette kan for eksempel være en bruker som plutselig logger seg inn fra et annet land. Når dette skjer kan vi automatisk stoppe det angrepet og hindre at brukeren blir hacka. Et annet eksempel kan være at en bruker plutselig får admin-rettigheter, eller at man plutselig videresender e-post til e-postadresser utenfor bedriften med ukjente adresser og sånne ting. Så jeg går litt inn på noen eksempler hvordan det kan se ut. Her ser du et eksempel på hvordan det ser ut når en bruker hacka og logger seg på fra Russland uten at brukeren klar over det. Så dette gir hackeren tilgang til både brukerdata og alt brukeren har tilgang til av bedriftens data. Så dette skummelt. Her ser vi eksempel også på logg fra mistenkelige andre land. Her ser vi at en bruker logget inn i både Danmark og Sverige, eller på de øverste der, og det kan jo være at brukeren på reise og det stemmer, men da får man raskt avklart det med sikkerhetssenter som varsler at her det noen som utenfor vanlig arbeidssted, og kanskje i annet land. På PC-en din da, så det en liten programagent som installerer på maskinen din, og den vil analysere om noe mistenkelig foregår. Den vil overvåke maskinen og analysere om den hacka. Dersom den det, kan vi hjelpe deg automatisk isolere maskinen fra de andre på nettverket ditt. Og da kan vi stoppe angrepet før det utvikler seg til noe større. Noen eksempler på det kan være programmer som gir andre kontroll på maskinen din. Da den infisert. Det kan være en hacker som ser hva du gjør på maskinen. Det oppdager da klienten. Hackeren kan også kanskje se hva du taster på tastaturet, høre mikrofonen eller ser deg gjennom webkameraet ditt, eller utnytte maskinen din til angrep på andre. Så da det greit å ha en klient som varsler og dersom noe sånt her kan skje, og kommer forbi alle sikkerhetstjenester man kanskje allerede har. Slik kan vi se trafikken som kommer fra mistenkelige land til og fra bedriften, så man får et veldig stort og fint trusselbilde ved å ha denne tjenesten. Ja, så det mer og mer i vinden å signere en cyberforsikring, og et slikt sikkerhetssenter med overvåkning og varsling også ofte et krav dersom du ønsker å tegne en slik. Så her veldig mye tilrettelagt på at du kan få alt du trenger. Ja, og så har vi ikke vært så mye inne på det, og det jo faktisk ikke alt for ofte man snakker så mye om det heller. Men tofaktorpålogging jo noe av det absolutt viktigste man kan gjøre, og som på en måte egentlig det minste sikkerhetstiltaket man bør gjøre, og noe alle bør ha. Så vi litt tilbake på det her med sikkerhet igjen, men vi setter jo opp tofaktorpålogging, eller altså tofaktorautentisering når vi setter opp alle Microsoft-kontoene deres. Så dette gjør det jo veldig mye vanskeligere for hackerne å bryte seg inn i bedriftens Microsoft 365-miljø, og stopper ifølge statistikk 99% av de aller fleste angrep. Så det her jo som sagt noe vi setter opp, og noe alle bør og må ha. Ja, kjenner det godt igjen fra banken, det må vi ha bedriften sikker som banken. Men i tillegg til det så setter vi også opp det vi kaller avansert e-postbeskyttelse. Og da litt tilbake til statistikken, men tall viser jo at hele 91% av alle angrep skjer via e-post. Så dette jo typisk hackere da, som vil lure deg til å trykke på infiserte lenker eller vedlegg. Og så det der 18% da, som klikker på disse e-postene eller de infiserte e-postene eller vedleggene som kommer. Og det betyr jo at for hver 10. e-post som sendes ut av en hacker, så jo 2 garantert å klikke. Og vi vet jo at det her god business for hackerne. Vi ser jo nå at det vel 4. største økonomien i verden fra datakriminalitet, så det her jo business. Så her handler det om å sikre seg godt da, og da setter vi opp det som heter avansert e-postbeskyttelse, som bidrar da til å redusere både spam og kjente farlige e-poster og vedlegg automatisk. Så, absolutt. Ja.
Så det jo selvfølgelig også antivirus jo en viktig del av det for å sikre, som en del av sikkerhetskjeden da. Så det vil også da bidra til å beskytte mot blant annet løsepengevirus eller annen type skadevare. Så hvis et virus eller en skadelig programmer får tilgang til datamaskinen, så kan jo det forårsake skade både ved å ødelegge filer, eller stjele personlig informasjon, eller til og med låse maskinen og kreve betaling for å låse den opp igjen. Så det vil jo antivirusen da bidra til å redusere sjansen for at det skjer. Smart å ha antivirus. Ja, det bør man ha. Og så har vi også bakt inn en tjeneste som vi kaller nettvakt. Det en nettleserbeskyttelse som fungerer ved at den type identifiserer og blokkerer potensielle trusler når det besøker nettsider. Altså skadelige annonser eller ondsinnede, ja, hvis det altså noen som har infisert en lenke da, eller en annonse eller en nettside, så vil den da mest sannsynlig stoppe. Og så det jo eventuelle forsøk på å installere skadelige programmer på maskinen vil den også kunne stoppe. Så det typen, hva skal man si, en barriere eller en vegg for falske nettsider eller angrepere og hackere som prøver å lure deg til å dele sensitive opplysninger eller installere noe man ikke skal ha på maskinen. Noe rusk. Ja, ellers så har vi jo setter vi også opp en kryptering av disken på maskinen. Og det gjør jo at du sikrer viktige dokumenter som ligger på type en digital safe. Så når vi setter opp kryptering, så vil jo all maskinen bli gjort uforståelig for dem som eventuelt klarer å eller prøver å få tilgang til den informasjonen som ligger på disken da. Så bare den som har denne krypteringsnøkkelen har mulighet til å lese den dataen som ligger på maskinen. Så her bruker jo vi i Smart Bedrift, så setter vi opp det som heter Microsoft BitLocker, som en del av Microsoft 365, men det den vi bruker da til å kryptere disken på maskinen da, så ikke innholdet kan leses til andre, sånn i tilfelle den blir stjålet, eller at man mister den. Og det kan jo skje den beste. Du har kanskje et godt eksempel på det, som du kan vise litt mer om? Det har jeg. Kjekt å ha kryptering på maskinen hvis jeg har en liten video som viser hva som kan skje. Det neste vi har med i Smart Bedrift automatisk sikkerhetsoppdatering. Et stort sikkerhetshull i selskapet kan være at man har mange ansatte som ikke oppdaterer maskinene sine når det kommer Windows-updates og oppdaterer programvare og sånne ting. Men det vil vi hjelpe dere å holde automatisk oppdatert, som også veldig viktig. Det kommer jo som regel en sånn oppdatering når man minst ønsker det, rett ved et møte eller sånne ting, så det kjekt å kunne ha en automatisk oppdatering som ikke skal forstyrre deg i arbeidet ditt, rett og slett. Smart Bedrift har også backup av Microsoft 365. Det jo allerede en innebygd backup i 365, men den har bare en begrensning på opp til 90 dager. Så det kanskje ikke tidsnok til å få vite at du har noe som mistet fra enhetene dine. Men med Smart Bedrift så kan du ha backup i opp til 10 år med en utvidet backup-tjeneste. Så den tar sikkerhetskopi av e-post, kalender og kontakter, backup av alt du lagret i OneDrive, Teams og SharePoint. Så du har godt ivaretatt all dataen din, så det veldig, veldig viktig. Ja, og så det jo et annet viktig ledd som vi har valgt å ta med her også, og det at vi en gang i året så skanner vi dark web, rett og slett for å sjekke om det noe passord eller brukerinformasjon som har blitt lekket.
Og passord- og brukerinformasjon omsettes jo for milliarder av dollar hvert eneste år og benyttes jo i angrep. Altså det her de jo helt nødt til å ha for å på en måte også få vellykket angrep. Så det sånn at et passord lekka, så kan det kanskje benyttes på andre tjenester, for det jo veldig vanlig at man bruker, eller mange bruker passord på flere sider og flere innlogginger her og der. Så da jo sjansen stor at det passordet som da eventuelt lekka, at det har man flere steder, både i kanskje jobb, men også privat. Og finner vi en lekkasje, så bytter vi selvfølgelig også passord på brukerens konto og oppfordrer også brukeren til å bytte det passordet hvor enn man måtte ha det da. Ja. Og man kan også utvide, det greit å bare poengtere den tjenesten, slik at man kan ha en kontinuerlig skann også av dark web, at man får rett og slett varsel hvis det sånn at noe blir lekka da. Så på skjermen her så ser dere jo et eksempel på hvordan det ser ut for oss dersom vi finner et passord som lekka på dark web med en kundes domenenavn. Og her har vi selvfølgelig sensurert hvilken bruker det gjelder, men legg merke til at vi ser uansett hva passord Så når vi da legger frem det her for en bruker og sier at du kjenner igjen det passord her, så vil man mest sannsynlig gjøre det, og da vite hvor skal man gå for å få endret det her da. Ja, så utover det så har vi også inkludert en årlig sårbarhetsanalyse, eller en type sikkerhetssjekk av PC, Mac, nettverk, brannmur og IT-mur da, for å sikre at alt står bra til. Så det her jo også noe som viktig i forhold til det kommende NIS2-direktivet, som også krever at man har kontroll på og sjekker eventuelle sårbarheter og får dekket hull. Så det her også inkludert i Smart Bedrift, en slik årlig sjekk. Ja. Eller så har vi inkludert en miljøavtale, for å avslutte litt med det. AGS jo selv en klar miljøprofil og ønsker også å ta med kundene våre på denne reisen. Mange bedrifter jo allerede opptatt av miljø, og ikke minst håndteringen av elavfall, og at det skjer på en forsvarlig måte. Så med avtalen miljøavtalen som inkludert i Smart Bedrift, så håndterer vi alt av gammelt datautstyr og tar med det videre til gjenvinning, riktig håndtering og eventuelt gjenbruk da. Bærekraft i vinden, og det viktig. Det det. Og så har vi også tatt med noe som heter IT-mappa, som vi har valgt å kalle det. Litt for å kunne sammenligne med type boligmappa, bare at det her jo en mappe for IT-dokumentasjon og en digital portal da, hvor du kan lagre både sikkert og få full oversikt over maskiner, lisenser, abonnementer. Så her får man også enkelt tilgang til informasjon om IT-system og eventuelt dokumentasjon da. Ja. Så det jo på den måten slipper du å oppbevare informasjon i statiske Excel-ark eller i skuffen eller i form av papir og sånne type ting. Og det jo også et viktig punkt da, å kunne på en måte dokumentere den sikkerheten man har i de her nye kravene da, som nå kommer. Ja, for det blir jo et krav fra NIS2 at man må ha dokumentasjon på alt av IT og hvor det lagres og sånne ting. Så det veldig smart at vi har det allerede klart for det med i konseptet her. Og her har vi da en tabell som viser noe av verdigrunnlaget på hva Smart Bedrift inneholder. Det jo ofte et slit for en daglig leder eller ansvarlig i selskap å vite liksom om alle tjenester du trenger da, for å opprettholde produktivitet, support og sikkerhet i selskapet sitt. Så ved denne pakketeringen med Smart Bedrift så får du alt du trenger og veldig mye for pengene. Så med alt som kommer fra NSM og sikkerhetskrav, og så kan du være sikker på da at med Smart Bedrift, så var det liksom vi var inne på, så det dekt opp, sånn som vi viste tidligere. Så hvordan da egentlig prissammensetningen på Smart Bedrift, som vi skal avslutte litt med her, og vi har delt det opp til å være veldig enkelt, og det ene at man har en mobilbruker til 299. En mobilbruker kanskje en som mye på farta, har ikke en kontorplass, typiske som velger den type pakke, har mange for eksempel håndverkere som ute på plassen, som ikke trenger så mye support eller like stor lisens i Microsoft og andre tjenester. Så har vi en løsning for de også, samtidig som at vi har kontorbrukerne som de to større pakkene her. Til 699 og 799. Da får vi full kontorbruker og support på alt de bruker og trenger.
Hovedforskjellen på den til 699 og 799 sikkerhetssenteret. Så det sikkerhetssenter på den til 699 på Microsoft 365-miljøet. Den til 799 har sikkerhetssenter på 365-miljøet og den klienten på PC-ene dine, som vi var litt inne på. Så sånn pakketeringen av Smart Bedrift, og det ingen bindingstid på det her. Det jo en fordel. Det en liten etableringskostnad per bruker, siden det såpass mye sikkerhet og produktivitetsverktøy som du får med. Og hvis man skulle bestilt alt det der særskilt, så hadde jo lisenskostnadene vært mye høyere, og etableringene hadde vært veldig mye mer, sånn som det står illustrert her. Så om dette her ser interessant ut, så det bare å ta kontakt med meg eller Malin, så vil vi hjelpe dere godt i gang. Yes, det var det vi hadde i dag, så tusen takk for at du fulgte oss i dag, så du får følge oss neste gang vi har et nytt innlegg. Takk for nå!